Det er flaks at en deltaker er i dag, så jeg valgte meg i en hestulykke. Men heldigvis er jeg kommet hit i dag i bra stand for å synge. Å synge, spille på ukulele. Hun skal da synge steg, Arihanna. Så ta hun Malin på 15 år, for hun er veldig imot. Mikrofonen ikke stå. Emil! A cold sweat, I am believing. I turn my head to the end, they show me something. He said, if you dare, come a little closer. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you, and it takes me all away. I want you to stay. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you, and it takes me all away. I want to stay. When you never see the lights, it's hard to know which one of us is caving. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you, and it takes me all away. I want you to stay. Thank you.
telefonen så ringer han. Det er i hvert fall ikke min. Jo, det er det. Upps, jeg glemte å sette den på lydløs. Ja, men Ingrid, dette har vi jo snakket om. Ja, ja. Folkens, ikke gjør det som Ingrid, og husk at mobilen er på lydløs. Det er mange flinke sanger her i dag, inkludert Maja på 12 år, som kommer fra Ærnes. Hun skal synge Want You Back av Cheryl Lloyd, så gi henne en varm applaus. Og det består av Anne, Helena og Tonja. De er fra Evernes, og de er mellom 10-11 år. De skal danse til Sløtshammer, og de elsker å danse, så de gir meg en stor applaus!
Yeah.
Ja, där. Time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. I was once like you are now. And I know that it's not easy to be calm when you found something going on. But take your time and think a lot. Why think of everything you got? For you will still be here tomorrow, but your dreams may not. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. Thank you.
We are on our way now.
nervøs jente, og Benedikte og Ingrid. Vi har ingen grunn til å være nervøs, fordi de er kjempeflinke. De er 15 og 16 år gammel, og de kommer fra Skånland. De utsetter utfordringer og opplever gode opplevelser, så ta vel imot Benedikte og Ingrid. All around.
ville jo være singel. Ja! Ok, jeg skal hjelpe deg. Tror du det er noen singel slike gutter her? Hvis det er det, kan du sende vennforspørsel til Ingrid Høva på Facebook. Ok, nå skal vi få høre en som virkelig kan synge. Ta vel imot den neste som skal opptre. Og Victoria på 16 år, hun er fra Kjønsul. Hun skal synge og spille gitar. Og sangen valgte hun for å utfordre seg selv. Sangen heter Har du fyr? Vi ønsker hun lykke til. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler i skute. Kan hende du seiler tilfellig som gjest, kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et punkt som er fast, der du frakter din kjørelast. Men nok at det står der og brenner, en trofast gammel. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. En lampe som bløte i mørket, og så loser deg ut og fram, som tar deg bort og hjemmefra. Vår Herre sa det da jorda var til, la det bli lys, og det ble det. Så satte han sol og måne og stjerner, som at vi kunne se det. Men de som var møtte i skapningens skrik, var alle de som ble dømt til å fly på havet i vær og vind. Når skodde mørket satt inn, landemerk for håp og drøm. Helst skulle det bemanne, der stormen flyr og der seien svøm, ute på kanten av landet. Et hus i havet som storma, og gjør en seiler så glad, så glad. Roper så sjøen skratt, jeg vil bli sett. Oh.
Och Taylor Swift har många fans och två många finke sångare kommit hit till Lyckoham för att synga några sånger med oss. Och sången heter We Are Never Getting Back Together. Och det är Sofia och Lisa som är sångare. Sångare, de är 12 och de kommer från Ramsund. Så ge dem en stor applaus! Vi ska se någon som är virkelig i alla fall.
kanske är helt vanlig här på UKM. Men vi tror att vi imponerar oavsett. Vi heter Inna och Tanja. Ni kallar sig för Drama Queen. Vi har lagt skuespel med kön. Vi liker att skriva manus och laga film. Så ta väl emot Drama Queens. Ritchin och består av en grupp om fan. Syftet av band i fjol och de som är med är han Sigurd, Brage, Lisa, Simon och Odna. Och de är mellan 15 till 18 år.
De spiller alt fra rock til metall, så det er vel mot det første bandet som skal opp her i kveld. Hallo, vi Viking, og vi skal spille vår egen lagde sang som heter Where I Belong, når de andre klare, så. Your head, I didn't know, but I won't.
Nu är det strax pausa med Salikaféen. I denna ledning önskar jag presentera ett levande meny. Café, klockan är köpt. Pölsa. Pizza. Och chips. Och massor mer. Och pausen var i 30 minuter.